Hei, og velkommen til en ny vlogg, og god morgen! I dag er det onsdag, og strålende vær. Jeg venter egentlig bare på at sola kommer mer frem her, sånn at jeg kan sole meg i dag også. Jeg lå der nesten hele går. Og klokka 4 i dag så skal jeg til Lørenskog for å møte jentene. Altid hyggelig å henge litt med de. Vi tror vi er 4 stykker i dag. Og så vi skal bare spise noe, slappe av, kose oss, nyte livet. Som du så i starten av videoen, så er denne videoen her i samarbeid med protein.no. Så i løpet av denne vloggen her så skal jeg trene. Jeg har lagt treninga litt på hylla, men jeg prøver å på en måte være litt flink. Så Simen og en nabo her, som han har blitt kompis med, og Markus kanskje, tror jeg, skal lage noe utetreningsgreier etterpå mens jeg er i Lørenskog. Så i morgen så skal jeg få trent litt ute. Og da skal jeg vise dere noen favoritter fra protein og litt sånne ting. Så det er planen for denne vloggen her. Jeg savner å drikke fra dette skapet hver lørdag. Jeg tenker å bare skifte til bikini. Og så lenge jeg er på verandaen. Det som er med på veranda er at det er veldig... Det er ikke så mye vind her, fordi det er vegger på begge sider. Tak, det er ikke så mye vind her, og når først sola da skinner inn her, så blir det dritvarmt, og det ligger. Nå har jeg fått skiftet, sånn at jeg er klar til å dra. Jeg har også med meg et stort teppe, og en varmere genser og en jakke, for at med en gang sola går bort, så blir det iskaldt. Så nå skal jeg bare først lufte Bella en tur, og så skal jeg dra i butikken og handle noe å drikke på, og noen potetgull og sånn. Og så tar jeg turen til Lørenskog. Ok, da har jeg fått lufta Bella. Jeg har nå pakket en stor bag med masse greier for å ikke fryse her når sola går bort. Så nå tenker jeg å dra i butikken og kjøpe meg noe brus og noen potetgull til oss jentene. Jeg kan ikke veien. Vi har vært på dette stedet her før, men jeg kan ikke veien dit. Så jeg håper jeg får svar av noen snart, og hvor i satan skal jeg kjøre. Ja, så jeg håper jeg finner frem til slutt. Det er så jævlig varmt. Jeg vet ikke hvor jeg skal gjøre meg. Men jeg kan ikke filme mens jeg kjører. Så vi ses når jeg kommer frem til Veslesjæ. Ok, men nå fikk jeg i hvert fall kjøpt brus og potetgull og pølser, fordi jeg kom på at jeg har ikke spist, dritsulten. De andre skal grille, så da... Perfekt. Nå har jeg i hvert fall fått adressen, eller kort. Stine fikset kort til meg. Så da hadde jeg kommet frem dit jeg skal, så da ses vi der borte. Jeg vet da faen hvor jeg er, men jeg ser et vann der. La oss prøve å ligge ut her. Ok, det er litt av sightseeing-tur. Jeg har jo liksom vært her før. Ok, nå fant jeg frem. Jeg kjørte forbi innkjøringen en gang. Så det ble litt sånn omveier her og der. Men jeg fant i hvert fall frem, så Stine er der i hvert fall nå. Så da tar jeg og går ned. Hvor er Stine? Sånn, jeg fant frem til slutt. Stine er her, Julie kommer der. Og så kommer Synne en gang. En gang.
Er det der engangsgrill, en åpen flamme, for det første? Kan du søke det opp? Er det lov? Når den skal opp, da burde det være innenfor, ikke sant? Ja, nå har vi akkurat fått kjeft fra en mann. Hva skjer nå? Vi fikk beskjed i stad. Ja. Slukke den, har vi. Nå har vi fått kjeft fra to gamlinger om at vi ikke kan grille med engangsgrill på bakken på grus. Unna gress. Langt unna gress, ja. Langt unna vann. Unna gress, og det er ikke noe åpen flamme i denne grillen her. Så, ja, etter vår mening så er det lovlig. Og vi koser oss. Og vi koser oss. Og det burde alle mene egentlig, at det er greit. Vet du, ja, hun backer. Loring backer. Først så kjefter han på meg for at jeg ikke kan parkere her, og så for at jeg ikke kan grille. Så, vet du hva? Han bare liker ikke mennesker, han. Nå har klokka blitt så mye som 8:30, og jeg begynner å bli litt kald. Jeg har jo kledd på meg alt jeg hadde med meg. Så nå tar jeg turen hjem til Simen og Bella, og så tenker jeg at vi ses igjen i morgen, for da skal jeg trene. Ok, da er det en ny dag, og jeg har fått med treningstøy. Så nå skal jeg lage meg en sånn her treningsprep, som er noe man skal ta 15 minutter ish før trening. Så man skal altså da ta en sånn scoop til å følge med disse greiene her, følge med oppi. Jeg tar en sånn. Og så skal jeg fylle på med vann. En fresh farge i hvert fall. Og smaken her er blå ananas. Ok, som en oppvarming så tenker jeg å løpe en tur i skogen. Vi er så heldige å ha skogen rett utenfor døra. Men planen var jo egentlig at Simen og de skulle lage en sånn utegym, men de har jo ikke begynt på det enda. Men jeg tar meg en joggetur i skogen som en oppvarming, men så tar jeg mesteparten av selve styrketreningen her hjemme. Derfor drar vi ut i skogen og tar en liten oppvarming. Hold up, place go wild when I pull up. They all on me like a wanton. Think I got what you need, well I have none. Hop off, you're a freak and I'm handsome. Slide up in the club like two chains. This snake is on top of the food chain. Stand out like a star, no new name. All these words in my DMs, no message back. I just see them, I get them hooked and I really don't throw them back when it comes in. I'm a snake on this plane, I'm speeding my voice in the frame. I'm a sliten. Altså jeg har ganske dårlig kondis. Samtidig som jeg har noe som heter anstrengelsesastma, så jeg blir veldig fort andpusten, så det føles egentlig ut som at kondisen min er 10 ganger dårligere enn den egentlig er. Men samme av det. Jeg har en app på mobilen som heter Workout Omen, og den er genial. Her kan du velge mellom masse forskjellige øvelser. Du har på en måte 10 minutter rumpe, eller 10 minutter bein, 4 minutter arms, armer. Du kan på en måte velge selv hva du vil gjøre for noe. Up. Big arm circles. Standing hip circles.
liksom noe forskjell, men jeg merker at jeg holder ut lenger og lenger på hver øvelse som går. Etter å ha drukket en sånn her treningsprepp, fordi vanligvis hadde jeg gitt opp. I forrige video så sa jeg at min sånn boost med candy-smak var min favoritt. Men nå kan jeg også legge til at min treningsprepp med blå ananas-smak også er en favoritt, fordi er veldig god. Fordi det trenger ikke nødvendigvis være det at jeg kjenner at wow, energinivået steg til taket. Men bare det å på en måte ha noe digg å drikke som på en måte også er bra for treninga, det gir meg en motivasjon til å fortsette å trene. Men nå skal jeg ta en runde med stretching. Jeg håper dere får litt motivasjon til å trene, sånn som jeg får av og til andre trene. Og i tillegg til at jeg anbefaler dere virkelig å teste ut treningsprepp og boost, som jeg likte forrige gang. Med smak av blå ananas og boosten i smak av candy. Og jeg har selvfølgelig en rabattkode til dere, og det er Emilie20, som gir 20% rabatt på hele nettsiden. Takk for at du så på denne videoen her. Vi snakkes i neste video, og nå skal jeg stretche litt.